Antisionisme er å avvise Israels rett til å eksistere som en jødisk stat. De siste tiårene har antisionisme vokst fram som en av de farligste og mest virale formene for jødehat. I mange tilfeller er antisionisme det samme som antisemittisme. Det er lett å gjenkjenne denne nye formen for jødehat ved å bli bedre kjent med det historiske jødehatet. Det er noen løgnanklager som går igjen opp gjennom historien og opprettholder og styrker jødehatet. Når man kjenner disse, ser man likhetstrekkene mellom 1400-tallet og i dag. Det er i hovedsak 6 typer anklager som blir rettet mot jøder og Israel. Nummer 1. Løgnanklage om ritualmord. At det er normalt for jødene å drive med ritualmord, er en av de eldste og farligste løgnene som er diktet opp om dem. Løgnen har spredt seg siden den startet i England på 1100-tallet. Jøder ble anklaget for å drepe babyer for å kunne bruke blodet deres i påskebrød. I dag ser vi nesten nøyaktig de samme bildene som refererer til blodanklager mot den jødiske staten. I virkeligheten er det forbudt i jødedommen å spise eller drikke noe som inneholder blod. Men antisionismen, som antisemittismen, har ikke dreid seg om fakta, men om myter. Nummer 2. Verdensdominans. Har du noen gang hørt at jødene kontrollerer bankene og media? Det er en anklage som fikk ben å gå på, blant annet da det i Russland i 1903 ble publisert et falskt dokument, Sions vises protokoller. Allerede i 1926 var boken oversatt til arabisk og aller mest utbredte europeiske språk. Igjen ser vi den samme propagandaen rettet mot Israel. For eksempel denne antisemittiske karikaturtegningen fra en tysk avis, hvor Israel er en edderkopp som styrer hele Midtøsten. Eller denne karikaturen fra 2000, hvor en gorilla med davidstjerne på brystet tar kontroll over hele jorden. Teksten signaliserer at Israel tar over verden. Hamas, som styrer på Gazastripen, målbærer slike typiske antisemittiske løgner i sitt politiske grunnlagsdokument. Hvor de for eksempel anklager jødene for å stå bak både første og andre verdenskrig. Jødene har alltid vært en liten minoritet i verden. I dag utgjør jødene mindre enn 2 promille av verdens befolkning. I motsetning til andre religioner ser ikke jødedommen på seg selv som en universell religion. Og i jødedommen kan man godt bli frelst uten å være jøde. Nummer 3. Demonisering. Fremstillingen av jødene som djevler kommer fra tidlig kristen historie. Jøder ble fremstilt med en overnaturlig evne til å lokke kristne bort fra den rette veien. Bort fra kirkens meningsmonopol. Det høres rart og middelaldersk ut, ikke sant? Si det til kongressmedlemmet Ilhan Omar, som anklaget Israel for å hypnotisere verden. Den samme anklagen, men i stedet for å knytte det til jødene, ser vi at det nå blir brukt mot den eneste jødiske staten. Og se på dette bildet, hvor Israel som en ond mor gir melk til sitt demonbarn. I mai 2021 ble Israels statsminister Benjamin Netanyahu tegnet som Hitler av en gatekunstner i Bergen. Like etter at Netanyahu hadde ledet Israels forsvarskrig mot en nazi-inspirert islamistisk terrorhær. PLO, den palestinske gruppen som styrer på Vestbredden, har demonisering av Israel i sitt politiske grunnlagsdokument. Det er i orden å kritisere Israel, men bare hvis kritikerne bruker samme standard som de bruker på andre land. Nummer 4. Dehumanisering. Jødene blir offer for en anklage ingen andre minoriteter møter. De blir anklaget for å være supermennesker og undermennesker på samme tid. De verste former for dehumanisering av jødene så vi i nazistenes propaganda, hvor jødene blir sammenlignet med rotter og andre skadedyr. I dag ser vi de samme bildene brukt på Israel, som for eksempel dette bildet fra palestinske medier, hvor Israel blir fremstilt som en rotte. Å nekte det jødiske folks rett til selvbestemmelse, for eksempel ved å hevde at staten Israels eksistens er rasistisk, er også en moderne form for antisemittisme. Nummer 5. Dobbel lojalitet. Det jødiske folk har historisk blitt anklaget for dobbel lojalitet. En anklage som særlig kom til uttrykk etter den franske revolusjonen. Den politiske linjen fra Napoleons tid var: jødene skal bli nektet alt som nasjon, men gitt alt som individer. Denne bevisste delingen mellom jødene som et folk og jødene som individer plasserte jødene i en stilling hvor de måtte velge mellom de to. Og det som verre er, gjorde at ikke-jøder mente at jødene ikke var til å stole på. Hver person i et folkeslag må
må få lov til å både ha en identitet som et individ, men også få lov til å identifisere seg med sitt folkeslag i den grad de ønsker det. Å holde jødene kollektivt ansvarlige for staten Israels handlinger er uansett et eksempel på antisemitisme. Nummer 6. Grådighet. Anklagen om at jødene er grådige og gjerrige har en historie. Anklagen vokste kanskje fram på grunn av Judas, en jøde, som solgte Jesus for 30 sølvstykker. I middelalderen ble den i hvert fall forsterket ved at jødene ble tvunget inn i rollen som pengeutlånere fordi de kunne ikke eie land. I virkeligheten var det herskere og rikfolk som ofte utnyttet jødene som pengeinnkrevere. Så vil du si, denne anklagen er vel historie? Men se tweeten til kongressmedlemmet Ilan Omar. Alt handler om Benjamin and a baby. 100-dollarsedlene har bilder av Benjamin Franklin. Det vil si alt handler om pengene. Hun skrev det i forbindelse med Israel og det jødiske folk. Eller denne karikaturen om Abraham-avtalene fra 2020, hvor Israel på bekostning av palestinerne betaler arabiske land for å inngå det som tegneren fremstiller som en falsk fred. Jøder er ikke mer styrt av penger enn andre. Å anklage Israel for tvang ved bruk av penger er betent på grunn av den antisemittiske historien hvor jøder blir beskyldt for å kontrollere verden, blant annet ved hjelp av penger. Her er det igjen en uakseptabel dobbeltstandard. For alle land forsøker å utøve sin innflytelse så godt de kan. For å bekjempe jødehat må man først lære å gjenkjenne det. Det begynner med en skikkelig utdanning. Vi oppdager ikke varselsignalene dersom vi behandler antisemittisme som vanlig rasisme. Da vil vi bare gjenkjenne jødehatet når det kommer i form av nynazistisk propaganda. Men hva med et israelsk flagg dyppet i blod? Eller en israelsk soldat med horn? Det er ikke sunn kritikk av Israel eller det jødiske folk. Det er å røre ved blodanklager og dehumanisering. Anklager som historisk sett har ført til mord og ødeleggelse for det jødiske folk. Nå når du vet at antisionisme i stor grad er det samme som antisemittisme, hva vil du gjøre med det? Med Israel for fred er en norsk medlemsorganisasjon stiftet i 1978. Sommeren 2021 nærmer vi oss 12 000 medlemmer. MIF har startet arbeid i Danmark og Island, og sommeren 2021 starter vi opp i Sverige. Bli med i kampen mot antisemittisme og antisionisme. Del denne filmen nå og bli medlem.